Aftenposten har den siste tiden omtalt forskjellsbehandling ved norske sykehus. Systematiske undersøkelser har vist sammenhenger mellom at pasienter med høy inntekt oftere kan bli operert enn de med lavere inntekt. Vi vet mye om at helse ulikt fordelt i Norge, men vi trenger mer dokumentasjon om behandlingsutslag. Sakene bør være et kraftig varsko for statsråden. Hvilke tiltak vil statsråden sette i gang for å avdekke og bekjempe slike forskjeller, og for å synliggjøre variasjon i behandlinger? Statsråd Høie. En nylig publisert studie fra Kreftregisteret viser at lungekreftpasienter med høy inntekt har 66% større sannsynlighet for å bli operert enn de med lav inntekt. De med høy utdanning har 28% større sannsynlighet for å bli operert enn de med lav utdanning. En viktig grunn til at vi innførte pakkeforløp for kreft var nettopp å bidra til å redusere forskjellsbehandling. Dette var noe av det første jeg som helseminister gikk i gang med høsten 2013. Innføringen av pakkeforløp tar nettopp utgangspunkt i de nasjonale faglige retningslinjer, og vi sikrer at pasienten kommer inn i et planlagt forløp med frister for hva som skal skje når i forløpet. Det betyr også at det er en koordinator som har ansvar for at de rette tingene skjer på rett tidspunkt. Dermed vil pakkeforløpene i seg selv sikre større grad av likebehandling. Og det skal være likeverdige helsetjenester i Norge. Inntekt og utdanning skal ikke bety noe for tilbudet til den enkelte pasient. Studien fra Kreftregisteret gir viktig informasjon om variasjon, og vi trenger studier og datagrunnlag for å få økt kunnskap om variasjon i pasientens tilgang og bruk av helsetjenester basert på sosioøkonomiske bakgrunnsvariabler. Data fra denne og andre studier må brukes som grunnlag for å stille spørsmål om og undersøke årsakene til variasjon. Variasjon kan være et uttrykk for underbehandling, overbehandling eller feilbehandling. Vi er nødt til å interessere oss for uberettiget variasjon i forbruk av helsetjenester, fordi dette kan være et tegn på dårlig kvalitet. Stor variasjon utfordrer prinsippet om likeverdig tilgang til helsetjenesten og reiser spørsmål om riktig planlegging, prioritering og kvaliteten i tjenesten. Helseregionene har derfor i oppdragsdokumentet for i år blitt bedt om å redusere uberettiget variasjon. Alle helseregionene skal videre nå i fellesskap identifisere indikatorer for å måle uberettiget variasjon i forbruk av helsetjenestene. Variasjon er også tema i den neste årlige stortingsmeldingen om kvalitet og pasientsikkerhet. Nasjonal elektronisk atlastjeneste, som ble lansert i januar 2015, viser ulikhet i forbruk av helsetjenester, men vi trenger også å se om slike variasjoner fører til variasjon i behandlingsresultat. Det arbeides nå bl.a. med å knytte variasjon i forbruk med de kliniske kvalitetsregistrene for barn for å se om variasjon i forbruk og gir variasjon i resultat. På sikt vil dette kunne gi oss verdifull informasjon om variasjon i forbruk og resultat av flere sykdommer. Jeg ser også at i fagmiljøet så er rapporten fra Kreftregisteret grunnlag for en diskusjon. Det synes jeg er veldig bra. Det er nettopp den type diskusjoner man har behov for å komme dypere inn i hva er årsaken til disse variasjonene. Er de berettiget, er de uberettiget? Men i sum så bidrar dette til å heve kvaliteten og redusere uberettiget variasjon. Michaelsen. Jeg takker for svaret, og jeg er glad for at det ser ut til å være tverrpolitisk enighet i Norge om at uønsket variasjon er noe vi bør bekjempe, og som i sin ytterste konsekvens ikke støtter under målet om at vi skal ha likeverdighet blant både pasienter og befolkning i Norge. Og selv om denne undersøkelsen er veldig interessant, så er det viktig å ta det forbehold om at den ikke viser helt klart sammenheng mellom årsak og virkning. Mange vil jo si at en kanskje vel så viktig årsak er at folk med høy inntekt er mer i anførselstegn krevende pasienter, flinkere etterspørrere også i møte med førstelinjen i helsetjenestene, for eksempel på et fastlegekontor, og det også gir utslag i hva slags type behandlingsforløp man får. Jeg vil utfordre statsråden til å reflektere noe mer rundt mer forskning med utgangspunkt i såkalte sosioøkonomiske variabler. For vi har en del forskning som viser variasjon, men vi har ikke fullt så mye forskning på dette. Vil statsråden oppfordre fagmiljøene til å inkludere sosioøkonomiske variabler? Ja, som jeg også sa i mitt første svar, det er noe som jeg ønsker mer av, og det at vi nå får bedre datagrunnlag, gir også et bedre grunnlag for den type forskning. Vi har jo også
lansert ganske store forskningsprosjekter gjennom Norsk forskningsråd inn mot helsetjenesten som tjenestetilbud. Altså HelseVel-forskningspakken er jo en av de største pakkene som er utlyst på dette området, som gir også grunnlag for gode forskningsprosjekter som også belyser denne type spørsmål. Og så er det også viktig at vi utfordrer tjenesten også nå på dette, fordi jeg har på bakgrunn av den kunnskapen vi allerede har, konstatert at uberettiget variasjon er en systematisk svikt i den norske helsetjenesten. Og det har vi ikke behov for mer dokumentasjon for å jobbe med utgangspunkt i, og vi er nødt til å redusere uberettiget variasjon ut fra den situasjonen som er i nå. Micaelsen? Ja, dette er jeg helt enig i. En annen side ved saken er regjeringens mål om å skape den såkalte pasientens helsetjeneste, som Stortinget deler. En side av dette er jo at skyggesiden, hvis det går an å si det slik, i en sånn type tenkning er at ikke alle pasienter har de samme utgangspunktet eller de samme ressursene til å stille de riktige spørsmålene, til å etterspørre, stille krav i møte med helsetjenesten på vegne av seg eller sin familie. Og at gjort på feil måte, så vil i for stor grad og vektlegging av pasientens egeninteresser eller individuelle preferanser bidra til å forsterke forskjeller og ulikhet i helsetjenesten. Og siden statsråden er veldig opptatt av å gjøre poeng ut av sin visjon om pasientens helsetjeneste, kan han også reflektere noe om denne dimensjonen i diskusjonen om uønsket variasjon i den norske helsetjenesten. Ja, det vil være et sentralt tema i den prioriteringsmeldingen som regjeringen snart skal legge fram. Fordi utgangspunktet i pasientens helsetjeneste er jo at pasientens synspunkter på egen situasjon og behandling skal ha betydelig vekt. Og det tror jeg det er stor enighet om, blant annet fordi at det har også betydning for resultatene av behandlingen. Det betyr at vi også må ha gode redskaper som gjør pasienten i stand til å ta den type vurderinger, for eksempel det vi nå gjør med å utvikle ulike former for beslutningsstøtte, der pasientene kan med bruk av ny teknologi få informasjon om ganske egentlig bakenforliggende ganske kompliserte forhold, men som på en enkel måte kan relatere seg til pasientens opplevelse og livssituasjon. Og da vil en også kunne utjevne sosiale og kompetansemessige ulikheter mellom pasientene i muligheten til å delta i dette. Men det er veldig viktig for meg å understreke at den enkelte pasients mulighet for valg og beslutning har en absolutt grense, og det er når en går utover andre pasienters muligheter. Og da er det viktig at vi har noen verdier og prinsipper i bånd for prioritering som er styrende, og den blir et hovedtema i den meldingen som skal legges fram for Stortinget.